nå vi på hockeykamp, eller så det jo egentlig å være sosial når jeg ikke på skolen da. Du har de samme aktivitetene som du har i en stor by, men så ligger det sånn, alt ligger så nærme hverandre, som i en småby på en måte, så det veldig deilig med Stavanger. Moro å stå så tett sammen med Oilers-fansen. Jeg får en sånn kultursjokk, jeg føler. De så jævlig voldsomme, de... Nå ser jeg det.